Fotballsnakkis med Æresporten. Hei og hjertelig velkommen til den siste fotballsnakkisen før sommerferien. Denne gangen så har vi vært og truffet Iven den grusomme Austbø, og vi har vært i Sandnes og truffet en keeper i Hannes Haldorsson. Men aller først, la meg gå på det som er breaking news, Torbjørn, i dag. Viking har bestemt seg for å tilby en ny kontrakt til Kjell Jonevret. Du har lenge vært klar på at de burde gjøre det. Hvorfor? Jo, jeg synes det er litt viktig for Viking, spesielt i den situasjonen de er nå med en del utrensking i salen og sånt, at Kjell Jonevret og Ein Børtsnøl får jobbe videre sammen med den gjengen. Dette, om han skal svare ja eller nei til dette, avhenger jo litt av det som også har kommet ut i dag. De har styret bestemt der at det skal kuttes 4 millioner kroner i sportsbudsjettet, og at troppen skal reduseres til en 16-17 etablerte A-spillere. Er det godt nok til å ligge i en toppstrid? Nei, kanskje ikke i utgangspunktet. Altså, det er litt for få spillere, det synes jeg. Samtidig så hadde Viking i fjor en veldig god start. Hadde 16 spillere som roterte litt naturlig. Og jeg tror at Kjell Jonevret og Børsnell må rotere litt mer planmessig på de spillerne hvis de har 16-17 som er bra nok, som de vil ha. Men skjønner du skepsisen til Kjell Jonevret? Altså, han innrømmer jo det at han vil gjerne se dette litt på papir og tenke litt og sånn før han bestemmer seg. Skjønner du at han er litt skeptisk til det? Ja. Han må jo også ned i lønn, varsles det. Ja, jeg skjønner jo det, for all del. Men hvis målsetningen skal være den samme, og at Viking skal hevde seg i topp 4, så er det plutselig kanskje bare en eller to plasser igjen å kjempe om. Så klart at det er tøffere mål med en litt snauere stall. Ja, men er det mulig? Altså, Jonevret har jo alltid vært klar på det at den store drømmen hans, det er å vinne noe med Viking. Altså, om det er cupen, eller kanskje aller helst et seriegull. Med sånne rammer som nå blir forespeilt, er det mulig å vinne et seriegull på en god sesong? For da må du virkelig ha en god sesong mot Molde og Rosenborg, regning med. Ja, og kanskje de sliter litt, som Molde gjør i år, men der tror jeg litt mer på det som er Tom Nordli sin filosofi, at de bør kanskje ikke tenke og snakke så mye om hva som ikke er mulig. De bør rett og slett være opptatt av hva de kan klare med det de har. For tro kan som kjent flytte fjell? Ja, og 16-17 bra spillere, de må være litt heldige med skader. Altså, Bjørn Daniel Sverreson forsvinner nesten hele sesongen. Altså, de må unngå de store skadefrafallene. Dersom Kjelle nå signerer en ny avtale med Viking, nå har han jo virket i tre sesonger i klubben. Han har vel vært tydelig på det at det er en ettårig avtale, det er han ikke så sugen på. Det blir vel for to eller tre hvis det blir, men han blir jo den treneren i Viking som har sittet lengst sammenhengende siden du hadde på deg World Cup-skoene og spilte. Ja, Tony Knapp var jo der i 4 år og fikk beskjed 1 år før kontrakten gikk ut at han ikke kom til å få fornye han. Det funket også, men det er klart at kontinuitet skal ikke kjimse av det. Altså, jeg tror hvis, som Charlie Granfelt har sagt til Kjelle, da, at han holder seg glad. Altså, han må være en glad gutt i det systemet, og da gjør han en god jobb. Hva er nøkkeltingene hvis du skal sitte så lenge? Det snakkes jo ofte om slitasje. Trenere gir en viss slitasje når de sitter for lenge sammenhengende. Nå har jo mye av stallen blitt skiftet ut da, i løpet av Jonevret sine år, men han virker ikke som en type som sliter veldig på omgivelsene.
Nei, jeg tror ikke han gjør det, og han har en litt annen rolle. Du har fått inn Birchnell, og hvis vi tar den parallellen til Tony Knapp igjen, så klart at vi var jo møkka leie av Tony Knapp etter halvannet år. For det, han gjorde jo alt. Han var alt. Vi hadde ikke fysiske trenere, og vi hadde ikke assistenttrenere på samme måten. Det er avlastningen som er nøkkelen litt her, at mye av treningsarbeidet tar Birchnell og de tingene der. Ja, det tror jeg kan fungere veldig bra i Viking, sånn som det er lagt opp nå. Vi må snakke litt om det sportslige også, for Viking er videre i cupen etter å ha slått ut Kristiansund på straffer. Det var et herlig drama. Ja, det var helt fantastisk. Jeg var jo veldig skeptisk når det kom så langt, men Iven Ausbø. La meg ta en liten prat med Iven, som har en liten hemmelighet på hvordan han skal stoppe straffer. En dramatisk cupkamp i Kristiansund. Fortell litt om hvordan du forberedte deg til straffesparkkonkurransen. Vi keepere jobber litt med Kurt om hvor straffene går da, når de tar oppstilling til å ta straffene. Så da har jeg en viss formaning hvor de kan komme. Men du gikk helt feil i selve kampen. Ja, for etter oppsettet så la han ham feil vei. I forhold til serie og cup, her er det jo snakk om gjerne 1,5 millioner i pluss for Viking. Hvor viktig er det? Ja, det er jo flott å høre at vi kan få så mye i kassen. Det hjelper jo Viking veldig mye fremover det. Bare håper at vi klarer å gjøre det enda bedre og komme enda videre. Tilbake fra en dramatisk fjerde rundekamp. Ja, det skal være så der i kuppen, er det ikke så? Det var, jeg tycker ju kanskje at vi hadde, når de trekte Kristiansund Viking, så var vel det den tuffaste kampen egentlig på pappret da, som vi utav de her 8 matcherna. Så jeg var orolig for den her, og det var jo precis så tufft som vi befarade dem, men det var jo härligt at vi kunde ro i land til sist. Det betyr jo litt i kroner og øre også. Ja, jag förstår det. Nej, men det är klart det gör. Men framförallt, jag kanske inte tänker så mycket pengar, men jag tänker mer på både för spelare men de ansatta och alla supporter, så att få någonting att glädjas åt. Det har varit mycket liksom negativt runt Viking över lång period, så att därför är det ju härligt nu. Fjärde plats i trippeligan just nu och en kommande kvartsfinal. Det känns som det liksom är lite, ja, det är lite mörkblått igen här nu. Det är gøy. Hva er betydningen av at Viking er klare for kvartfinale mot Molde? Ja, de var jo veldig godt fornøyde med at det ble Molde, og jeg også er veldig godt fornøyd med at det ble Molde. Jeg tror det kan bli en kjempekamp midt i august, og de får mye folk. Får de 6,500, så er det 1 million, og det kan fort bli mer enn det. Men Molde var vel noe av det verre de kunne trukke rent sportslig, er det ikke det? Jo, det er mulig, men jeg tror Rosenborg hadde vært et hakk verre uansett i år. Og Molde hadde slått før i år på Vikingstadion og kan gjøre det igjen. To av Vikings spillere som tidligere har vært i Molde, nemlig Magda Tione og Magne Hoseth, de har denne uka sammen med Vidar Nisja fått beskjed om at de sannsynligvis ikke får forlenge sine kontrakter etter denne sesongen. Hva tenker du om den avgjørelsen? Jeg synes vel det er ganske tøft i forhold til spesielt Vidar Nisja. Magda Tione har jo også kommet inn og gjort en veldig bra jobb i vårsesongen her. Men har sikkert veldig høy lønn, og derfor så er det klart at de, skal de spare de 4 millionene, så må de ta noen. En eller annen plass må det kuttes, men dette er jo litt sånn som det er når Oilers kanskje sier til en del av utlendingene at dere er på vent. Altså, det kan jo skje ting her, og Tione, Nisja, kanskje Oseth kan jo også gå med på en lavere lønn. Det er vel også litt av nøkkelen i en ny verden i fotballen. Ja, men når det gjelder Vidar Nisja, så tror jeg han faktisk, vi vet jo interessen, Bengt Seternes er interessert, Sandnes Ulf, altså han kan fort forsvinne.
De to andre er gjerne ikke ettertraktet på samme måten. De er eldre. Sånn at om det er veldig bra å liksom ha de to på vent, det tror jeg ikke. I serien så skal Viking møte Sarpsborg på hjemmebane på søndag, er det ikke det? Du så Sarpsborg mot Brann i cupen. Hva er din dype analyse av laget, Torbjørn? Nei, de var jo... Sarpsborg har spilt 12 av de 13 kampene på kunstgras til nå i serien. Og den siste var i Sandefjord der de tapte 1-0. Og i Bergen på graset der, så synes jeg de spilte dårlig fotball. Brann var veldig dårlige, men burde allikevel ha vunnet den kampen. Og Viking bør utnytte det at de møter de på naturgras. Fart på ballen, kort og godt bakrom. På hvilken måte utnytter du best det med naturgras? Ja, jeg tror mest det at de kan enklere komme opp i de, ødelegge spillet deres. De er vant med å trille ball, som kunstgraslager er. Og nå har de mulighet til å jobbe de i senk. Ulf Strømmen, hva tanker gjør du deg om den for oss å snu blikket vårt litt mot sør? Ja, Sandnes Ulf har jo lurt seg opp på opprykksplass, men det er jo en haug med lag som ligger i en klynge der. Men det er litt opp til Sandnes Ulf selv, og jeg synes de har en bred, god stall og har fått to kjappe seirer og bør ta Strømmen hjemme. Den brede og gode stallen kan dog svekkes litt. Det er kommet et bud fra Tyrkia på den svært gode keeperen Hannes Haldorsson. Hvor viktig er det å få en overgang i dette vinduet her? Det er sånn i fotball at man vet liksom aldri hva som skjer, og man må se på de alternativene som kommer opp på hver tidspunkt, så at, det er ikke sånn at det er noen maktfokus på å skifte klubb nå. Men hvis det kommer opp alternativer, da ser jeg på det. Så at, ja, og nå ser det ut som det er alternativ på bordet, så da må vi vurdere. Hva kan du si om interessen fra Tyrkia? Ja, det er et konkret tilbud som har kommet inn i klubben, og da må man vurdere det alvorlig, for at det er alltid mye snakk og rykter, men ikke ofte som det kommer konkret tilbud, så at de er seriøse, men man må se på veldig mye i sånne ting. Det skal være fotballmessig, må det passe bra og for familie og sånt, og det er ikke liksom alt som det tikker ikke alle boksene i den situasjonen, så ja, en ting som må overvurderes. Du har jo en trygg situasjon sånn sett at du er stabil førstekeeper, og det er jo viktig i forhold til Island, jobben din. Sant det. Alle avgjørelser jeg tar, har fokus eller blir tatt i liksom i forhold til islandske landslaget. Det er det viktigste for meg, og vi er på en veldig stor har en god sjanse å kvalifisere, og det er en drøm hele landet har hatt lenge. Vi kvalifiserer for sluttspill, og for meg å stå i mål i det laget, det er veldig stort, så at min fokus er at gjøre alt jeg kan til å beholde den plassen, og så fotballmessig må jeg ta en avgjørelse, og det er liksom en del av alle tanker når jeg tenker på fremtiden. Hva hadde du gjort, Torbjørn? Du hadde valget mellom å spille et mesterskap for første gang i historien for det kjære hjemland, eller å kanskje bli gjeldfri på huset og sette et par millioner i banken etter en eksotisk reise til Tyrkia. Det er ikke lett.
Nei, det er ikke lett. Jeg forstår det er vanskelig, og det er ikke så enkelt heller, for det er ikke sagt at han ramler ut av den Island-troppen for det. Her kan du velge Ole Brumm. Du kan få begge deler. Du kan få i påse og sekk, men ettersom jeg kjenner til, så er det konkrete budet kommet fra nivå 2 i Tyrkia. Og da begynner du å lure litt, selv om man gjerne kan 4-5-6 dobla den halve millionen, eller hva den har i Sandnes Ulf. Men det ville jo vært et stort tap for Ulf. Altså, du får ikke tag i keepere på av den samme kvaliteten med når du er i rød zone, for å si det ganske enkelt. Nei, det er sikkert. Og Sean McDermott er jo også ferdige, så som også er en bra keeper, synes jeg. Så det blir spennende å se hva de kommer opp med. La meg snakke litt konkret om de to matchene som skal være nå. La meg holde det litt på Ulf Strømmen. Hva type match ser du for deg? Er det Sandnes Ulf som vil dunke på og presse, eller er det mer kynisk enn som så? Nei, altså, de er hjemme, og det er klart at de må trykke på, sette Strømmen under press. Så jo nå i cupen sist, når Stabæk begynte å kjøre på, så gikk det for fort for Strømmen, og de ble ganske enkel match for dem. De må trykke på. Jeg har troen denne gangen. Jeg har notert meg 2-1 til Ulf over Strømmen. Optimist. Det høres litt ut som at du også er der. Ja, jeg tror de vinner med to mål. 2-0 eller 3-1. 3-1, sier jeg. Viking, du snakket litt om at de skulle ødelegge litt for Sarpsborg. Noen andre ting folk bør kikke etter når de ser på den kampen, som kan bli et naturlig kampbilde? Ja, jeg tror Viking bør jo, de er bra når de ligger bak og kontra, men akkurat mot Sarpsborg så tror jeg de må flytte laget opp og satse på å skape sjanser og komme tidlig foran. Det tror jeg også de klarer. Hvor mye har det å si at Ian Børsnell har vært i klubben, og at de kjenner det han står for? Kan det være en fordel for motstanderen der? Ja, det er jo en tanke. Det kan jo selvfølgelig, men jeg nå prøvde jo Børsnell å sette sitt preg på laget, og kanskje var noe av det hentet fra Sarpsborg og kunstgras med mer balltrilling. Det har de jo gått vekk ifra, så jeg tror det blir klassisk Jonevrett-taktikk der, og jeg har god tro på at de tar dem. Hva blir det? Hva er tipset ditt? Der tror jeg mer på 2-1. Der har jeg notert meg 3-1, så der går jeg for tomålsseieren, men vi er jo veldig optimistiske begge to denne gangen. Vi er det. Vi får være det siste gang før ferien. Det får være siste ord. Takk for oss.